Under en workshop i digital historie september 2011 stilte vi spørsmålene. Hva er din drivkraft, og hvorfor har du valgt Kultura Bank? 14 mennesker dro hjem etter helgen og hadde lært noe nytt. Og vi i Kultura Bank satt igjen med et knippe historier, like forskjellige som menneskene som laget dem. Jeg er et skapende menneske. Det jeg ikke kan skape med hendene, skaper jeg i livet, i mitt indre, i tankene om fremtiden. For 6 år siden sa livet mitt pang. Det er jo ofte sånn. Å legge bort forsvarsverket gjør en mottakelig. Alt sluttet å virke. Samtidig. Jeg er ikke syk. ME styrer ikke livet mitt. Den gjør at jeg tenker annerledes. Ved å være på plass i meg selv, styrer jeg livet mitt. Ved å arbeide med kreativitet er jeg på plass. Det gir meg egenverdi. Jeg ser at jeg kan. Noe. Og at det gavner andre. Jeg er løsningsorientert. Det gjør meg til et positivt menneske. Jeg lar meg ikke knekke av motgang. Jeg ønsker heller ikke at andre skal la seg knekke, og bruker gjerne tiden min på å få andre til å leve et enklere liv. Sånn er Kultura Bank også. Å være seg selv og ha sin plass. Den plassen er viktig i den store sammenhengen. Derfor har jeg valgt Kultura Bank. Den er som meg.